tiltalte, Vidkun Abraham Lauritz Quisling, dømmes til døden for forbrytelser mot den militære straffelovs paragraf 80, nummer 1, 2 og 3. For meg var Quisling, og er den dag i dag, det edeleste og fineste mennesket noen gang har truffet. Han var den norske historiens største landssviker, uten noe som helst slags forbehold. Under Vidkun Quislings merke reiser det norske folk seg nå til ny storhet. Han som ble hele verden sviker. En Quisling. En Quisling. La han bli skutt og bli kalt for en opprør, det kan jeg ta. Men aldri en sviker. Det er det siste man skulle beskytte ham for. Da han ikke handler således, at våre barn og barnebarn skal forbanne vårt minne. Det 19. århundre går mot slutten. Verden står på terskelen til et nytt. Tekniske nyvinninger har revolusjonert menneskenes hverdag. I Norge blomstrer nasjonalismen. Folk er spente på hva den nye tid vil bringe. Fortsatt industriell vekst eller nye kriger og katastrofer. Professor Oddvar Høydahl har konsentrert seg om en av disse sønnene av den nye tid, Vidkun Quisling. Høydahl er norsk-amerikaner og forlot Ålesund som åtteåring. Han underviser i historie ved San Diego State University og ga i 1988 ut boka Quisling, en studie i Landsvik. Her følger han prestesønnen fra barneårene i Fyresdal til henrettelsen på Akershus. Her på Moland Prestegård i Fyresdal kom Vidkun Quisling til verden den 18. juli 1887 som Jon og Anna Quislings første fødte. Faren var prest i bygda, og i disse omgivelsene tilbrakte Vidkun sine første år. Familien flyttet hit til Gjerpen Prestegård sommeren 1900 etter å ha bodd 7 år i Drammen. Jon og Anna hadde nå 4 barn. Jørgen født året etter Vidkun, Ester i 1893 og Arne i 1898. Til prestegården på Gjerpen kommer også Somen Bergland, en fyrestøling som Jon Quisling har ansatt som dreng. Da bestefar kom til Gjerpen, så var Vidkun 13 år og Jørgen var 12. Av de to så var det Jørgen han kom greiest ut av det med. Jørgen var en kvikk kar og en liten skøyer. Men Somund klarte aldri å komme i et avslappet forhold til Vidkun, for han var så lukka og så spesiell at han klarte aldri å finne ut av hvordan han skulle behandle han. Til familiens store glede gjorde i midlertid Vidkun det svært godt på skolen og ble den suverene ener i klassen her ved Skien latinskole. Klassekammerat Wilhelm Ullmann blir en nær venn av Vidkun. Jeg var på Gjerpen prestegård hver eneste dag nesten. Det var et nydelig hjem, et harmonisk godt hjem. Jeg ble glad i hele familien, og det vi drev på med der var sport og idrett. Vidkun hadde jo ikke bare ei mor som brukte all tid på ungene og en far som leste med han, men han hadde også to tjenestejenter og en dreng rundt seg. Og de var jo nesten et team som skulle frigjøre han fra alt slags praktisk arbeid, slik at han bare kunne lese. Hans store forbilde var Napoleon. Han var nok så meget i en drømmeverden. Blant sine klassekammerater er Vidkun en respektert venn. Jeg er sikker på at jeg snakker på alle kameratenes vegne, når jeg betegner ham som en meget trofast, snill og god venn.
Han var overordentlig lærd etter våre begreper, og vi så opp til ham. Vi beundret ham. Ja, jeg tør si at vi satte ham opp på en pedestall. Allerede på folkeskolen i Drammen har Vidkun gjort seg bemerket. Blant annet berger han en jente som har gått gjennom isen. Vidkun liker imidlertid ikke å tiltrekke seg oppmerksomhet. Han hadde sterke mindreverdighetskomplekser. Han satt som sagt inne med store kunnskaper, stor lærdom. Han ville gjerne være med, og han var alltid med i gymnasiesamfunnet. Men han deltok praktisk talt aldri i diskusjonene. Forholdet til drengen blir etter hvert temmelig anstrengt. Bestefar skulle inn i hovedbygningen med et fange ved. Og da sto Vidkun og noen andre yngre gutter på trappa der. Og da sier han til dem på fyrestølsk, kan det flykje de kun? Så ler de av språket hans. Så sier da Vidkun, det er et merkelig språk du har, Sommun. Den kommentaren syns jo drengen at han ikke kunne annet enn å ta til motmæle mot. Det målet har vel du òg en gang? Og dermed smalt det. Det var en slags nedslagning der Vidkun nok brukte både armer og bein, men det gikk antakelig fort. For det kom aldri noen beskrivelse av noe hendingsforløp, bortsett fra det at drengen da plutselig lå der på bakken med beinene av. Det var høyre legg som var gått tvers av. Han ble i hvert fall da med en gang tatt inn i prestegården, og der fikk han legehjelp. Sommun lå 5-6 uker, og Vidkun hadde sin daglige gange utenfor rommet. Men han kom ikke inn til drengen en eneste gang. Både Sommun og Vidkun forlater snart Gjerpen prestegård. Det skal gå mange år før du igjen står ansikt til ansikt. Etter avsluttede eksamener på Skien latinskole våren 1905, fortsatt som nummer én i klassen, velger Vidkun seg en militær løpebane for sine videre studier. Jeg valgte å bli offiser under inntrykk av min historiske lesning og under inntrykk av unionsoppløsningen med Sverige. Denne trangen til å være militær, den så bestefar flere ganger. Jon Quisling holdt preike i Gjerpen kirke. Og da observerte bestefar to gutter som kom snikende hjem igjen. Og så går de inn og finner seg noen militære klær og låner farens gevær. Og så går de bort til havnehagen og holder skyteøvelse. Og dette her, det syns folk i Gjerpen var ille, da, at prostens sønner lå skaut under gudstjenesten på søndag. Stimulert av nasjonalistisk glød begynner kadett Quisling på krigsskolen i Kristiania i september 1905. Her opplevde han imidlertid uvant sterk konkurranse, og etter det første året havnet han nede på fjerdeplass. Men denne forsmedelsen bare styrket hans innbitte trang til å være den beste, og det klarte han. Da prestesønnen fra Telemark fullførte krigsskolen i 1908, var han nok en gang nummer én i klassen. Etter en kort periode som lærervikar ved sin gamle latinskole i Skien, fortsatt unge Quisling sine studier, nå ved Militærhøgskolen. Igjen gjorde han stor suksess. Ikke bare ble han nummer én i klassen, men da han fullførte avgangseksamen i 1911, oppnådde han de beste karakterer som noen gang er gitt ved Militærhøgskolen. 1. november 1911 blir Vidkun Quisling derfor beordret som aspirant i generalstaben med tanke på en stor militærkarriere.
Da jeg kjente Quisling i de to første perioder, hadde jeg et godt inntrykk av ham. Han var en intelligent kar. Han var en utmerket arbeider. Han var i sin personlige livsførsel en asket. Når jeg var ute på utmars med mine soldater, hadde jeg en pose med nøtter i min sadelveske. Jeg drakk den melk som soldatene fikk utlevert som rasjon. Det var det jeg levet på. Jeg la ikke i ovnen om vinteren for å herde meg selv. Han var en einstøing, litt menneskesky og meget taus. Altså mitt inntrykk av ham var meget godt, men det var en eiendommelig kar. Quisling får etter hvert i oppgave å studere Russland. Og jeg leste alt, studerte alt som jeg kunne komme over om Russland. Jeg lærte meg det russiske språk på egen hånd. Som 30-åring tiltrer han i mai 1918 som norsk militærattaché i Petrograd. Russland var da inne i en sterk brytningstid. Bolsjevikene var nylig kommet til makten, og det utløste en voldsom borgerkrig. Dessuten var den første verdenskrig inne i sin siste fase. Quisling hadde mer enn nok å rapportere om tilbake til Forsvarsdepartementet. Jeg så på dette som en fase i den store verdenskrise som vi var kommet inn i. Det var en berettiget opprørsbevegelse av folk som var holdt nede i en uverdig tilstand. Quislings første opphold ble imidlertid kort. På grunn av usikkerhet skapt av borgerkrigen ble legasjonen sendt hjem allerede før jul samme år. Vidkun Quisling går vinteren 1919 tilbake til generalstaben, men snart fører hans kunnskaper om Russland ham igjen til utlandet. Finland er et av de få land som kan benyttes for å få informasjon om Russland når borgerkrigen raser. Quisling blir derfor beordret til Helsingfors for å drive etterretning. Først som legasjonssekretær, og senere også som militærattaché. Her i dette området hvor den norske legasjonen lå, utførte Quisling sitt arbeid på en grundig og effektiv måte som imponerte hans overordnede minister Andreas Urby. Dette fikk betydning for hans fremtid. Han var en meget pliktoppfyllende mann, en ordensmann. Det var en mann med store interesser, og han var meget kunnskapsrik. Det var jo rent forbausende hva han kunne vite om spørsmål som kom helt uventet på ham. Takket være sine gode administrative evner, ble Quisling varmt anbefalt av minister Urby, da Fridtjof Nansen trengte folk for å administrere hjelpearbeidet mot sultedøden i Russland. Dette avsporet egentlig Quislings militære karriere. Hungersnøden har allerede krevd store ofre i Russland. Bare i Ukraina er 8 millioner rammet av katastrofen. I januar 1922 reiser Quisling nok en gang fra generalstaben til Russland, denne gangen til Kharkov for å være leder for Nansen-kontoret i Ukraina, som er underlagt hovedkontoret i Moskva. Jeg reiste med den visse død for øyet, og jeg reiste utelukkende besjelet av det å hjelpe mennesker som var i nød. Han var pliktoppfyllende og effektiv i sitt arbeid for å skaffe mat til den hungersrammede befolkningen i Ukraina. Han fullførte sitt første opphold her i Kharkov i slutten av august, men etter en ny kort periode i generalstaben gjenopptok han sitt arbeid for Nansen i begynnelsen av 1923. Nansen-hjelpen er med på å begrense katastrofen.
titusener av mennesker blir reddet. Jeg vil påstå at jeg satte meg inn der på den mest uegennyttige og uselviske måte, og at jeg har reddet. Hvor mange mennesker, det kan jeg ikke si, men at det går opp i hundretusener, det er nå i alle fall tilfelle. Fridtjof Nansen er også meget fornøyd med sin norske medarbeider som et medlem av sin internasjonale stab. Gjerne skulle jeg også takket dem personlig for deres ypperlige arbeid i Russland. De vet sikkert selv av hvor stor verdi dette arbeidet har vært, og det har for meg vært en stor trøst å vite vårt arbeid der så godt ivaretatt. Under sin andre periode i Ukraina konsentrerer han seg hovedsakelig om å fullføre det nødvendige arbeidet for å avslutte prosjektet, siden Nansens hjelpevirksomhet i Russland nå nesten er over. Han ber om forlengelse av sin permisjon fra generalstaben, fordi han trenger mer tid til å bli ferdig med sitt arbeid. Men denne gang sa generalstaben nei. Quisling dermed står overfor en av sitt livs viktigste avgjørelser. Skulle han fortsette sin militære karriere? Permisjonen utløp den 1. juli, og en måned senere ble han avskediget fra generalstaben. Det gjaldt et arbeid som lå over hele det russiske riket. Det omfattet hundretusener av mennesker, og millioner etter millioner av verdier og veldige lagre. Det var umulig å gå fra det, og så ble jeg nektet permisjon. Også Fridtjof Nansen uttrykker misnøye med behandlingen av Quisling. Da jeg i sin tid søkte forsvarsminister Åvatsmark om hans støtte for å utvirke den nødvendige permisjonen for dem, forsikret han meg gjentagende at det var meget ønskelig at de deltok i arbeidet, og at det selvfølgelig ikke skulle ha noen skadelig innflytelse på deres militære stilling og så videre. Når det nå allikevel er tilfelle, er det altså mot alle forutsetninger og mot løfter. Mener de at jeg kan utrette noe ved å henvende meg til regjeringen for eksempel, så vil jeg være takknemlig om de ville la meg få det vite. Quisling har imidlertid fått beskjed ved sin forrige søknad om permisjon at det vil være nytteløst å søke på nytt. Quisling hevdet alltid at han avbrøt sin militære karriere fordi han hadde en moralsk forpliktelse å fullføre hjelpearbeidet. Men Nansens misjon var allerede under avvikling, ledet av Moskva-kontoret. Akkurat da hadde Quisling et personlig problem som må ha virket sterkt inn på ham. For første gang ble han forelsket under sitt opphold i Russland. Den første var Alexandra Voronin, som han gifte seg med i 1922, til tross for stor aldersforskjell. Hun var knapt 17, mens han var 35. Han og Alexandra levde sammen, både i Russland og i Norge. Ifølge Quisling er ekteskapet med Alexandra kun pro forma for å få henne ut av Russland. Men Alexandra hevder alltid det motsatte, at hun og Quisling levde sammen som ektefeller. Men under hans andre hjelpeperiode forelsket han seg i en annen kvinne, Maria Pasesnikova. Han forandret imidlertid hennes etternavn til det mer aristokratisk klingende Pasek. Under rettssaken forteller Quisling at han den 10. september 1923 giftet seg med Maria. På dette tidspunkt er han fortsatt gift med Alexandra. Vielsesattesten for han og Maria er imidlertid aldri funnet. Quisling regnet jo det som to av de største gjerningene han noen gang gjorde, at han fikk disse to kvinnene ut der bortefra. I det hele tatt er der mellom oss tre det skjønneste forhold. For meg har det vært underlig at legge merke til at aldri har jeg blitt så misforstått i mitt liv. Jeg har imidlertid tross vanskeligheter og bitterheten satt min vilje igjennom og skal fortsette dermed i det håp at jeg skal se mitt mål virkeliggjort, som var å se Alexandra bevart som et godt menneske og sikret en god fremtid. Quisling gjorde et klossete forsøk på å skille seg fra Alexandra i Paris, men forgjeves. Deretter flyttet han til Oslo med både Alexandra og Maria.
Men av naturlige grunner kunne ikke denne situasjonen fortsette. Alexandra drar sommeren 1924 til en tante i Nice, og gradvis opphører hennes kontakt med Vidkun. Hun blir skilt fra ham på 30-tallet, gifter seg på ny og bosetter seg i USA. Maria forblir Vidkuns livsledsagerske. Fra oktober 1923 blir Quisling igjen engasjert av Nansen. Denne gangen gjelder det å få russiske flyktninger tilbake fra Bulgaria. Men prosjektet strander på politisk vilje. Med mitt arbeid her er jeg lite fornøyd. Det er omtrent ingenting at utrette. Fortsetter det på den måten, sier jeg det fra meg. Heller ikke et prosjekt i 1925 med å bringe armenske flyktninger hjem fra Tyrkia bringer frukter. Vidkun Quisling har i midlertid fått en viktig støttespiller i Fridtjof Nansen. Nansen hadde også noe av en slags førerideologi i seg. Han var en elitist, og det var også Quisling. Så her møttes de to på en underlig måte i en felles opplevelse av enkeltindividets betydning versus massen, versus samfunnet, versus demokratiet. Han var jo på mange måter som en beskytter og en far for meg. Jeg så opp til ham i enhver henseende. Påvirket av den vennlige holdning Nansen på dette tidspunkt hadde for Russland, og skuffet over avskjedigelsen fra generalstaben, gjorde Quisling sitt første forsøk på å komme inn i norsk politikk, naturlig nok på den radikale venstresiden. Han presenterer seg i perioden 1923-25 som sovjetvenn overfor ledere i både Det Norske Arbeiderparti og Norges Kommunistiske Parti, og han tilbyr sin hjelp. I begge tilfeller ble det avslag, og Quisling måtte fortsette med sitt arbeid for Nansen. Mens Quisling er Nansens representant i Moskva for å skaffe hjelp til Armenia, kommer han i kontakt med en gammel kjenning fra Petrograd, finansmannen Fredrik Prytz. Denne gang ble forbindelsen varig. Han ble Quislings rådgiver og fortrolige venn gjennom det meste av hans politiske karriere. Prytz var administrerende direktør for et trelastfirma som drev virksomhet sammen med russiske myndigheter, og han ansatt Quisling som leder for firmaets Moskva-kontor. Noe senere, i 1927, fikk Quisling, takket være innflytelsen fra sin gamle overordnede minister Yrby, en midlertidig stilling ved den daværende norske legasjonen. Dette var i perioden da Norge ivaretok britiske interesser i Russland. Yrby er fortsatt begeistret for sin protesjé og gjør sitt beste for å skaffe Quisling en permanent stilling innenfor det norske diplomatiet. Men forgjeves. Quisling har i utgangspunktet vært positiv til utviklingen i Russland, som han betegner som et barbarisk land på vei mot sivilisasjonen. Jeg så på Russland som et område hvor norsk og nordisk innflytelse skulle kunne gjøre seg gjeldende, da jeg begynte å forstå at det var det ingen utsikt til. Men at det ville gå den motsatte vei, at bolsjevismen ville ta våre land. Det var da jeg måtte reagere den omvendte vei også. I en rapport til Nansen i 1927 utdyper han sine følelser. Her i Russland har situasjonen i den senere tid utviklet seg i en meget farlig retning. De ledende vil ha det til at det forberedes en anfallskrig mot Sovjetunionen. De mer og mer spente utenrikspolitiske forhold gir seg også utslag i en gjenopptagelse av den røde terror. Tusenvis av fredelige borgere blir uten videre arrestert, forvist, skutt eller hensettes i fengslene. Jeg kan i det hele tatt ikke skjønne at det gis mer enn to alternativer. Enten blir bolsjevikene styrtet innenfra, hva er meget lite sannsynlig, eller det kommer før eller senere til en ny, stor krig. Når England gjenopptar diplomatiske forbindelser med Sovjetunionen i desember 1929, er det ikke lenger noen beskjeftigelse for Quisling i Russland.
Jeg vendte tilbake til Norge for å gjøre hva jeg kunne for å hjelpe til å berge mitt folk og fedreland gjennom den verdensstormen, verdenskrigen, verdensrevolusjonen som jeg med uhyggelig klarhet påkommer. Filosofi ligger Vidkun Quislings hjerte nært. I årene fra Første verdenskrig fram til 1927 har han arbeidet med sitt verk Universismen. Her prøver han å forklare hvordan menneskene bør tilstrebe seg den guddommelige vilje som skal perfeksjonere alt liv på jord. Det gjelder om, det er å skape et Guds rike på jorden. Og det er vår oppgave her, vær på vår måte og bidra til det. Og da først og fremst i sitt eget folk. Dette er tydelig inspirert av filosofer som Schopenhauer, Kant og Spinoza. Verket blir aldri fullført, men i 1929 gir han ut et hefte med titelen «Om at bebodde verdener finnes utenom jorden og betydningen derav for vår livsanskuelse». Hvor han konkluderer med at det finnes intelligent liv på andre planeter. Det er imidlertid ikke som filosof Vidkun Quisling vil forsøke å bygge en ny karriere når han før jul 1929 tar bopel i Oslo. Her, i Erling Skjalgssons gate, på Oslos beste vestkant, slår Vidkun Quisling seg ned sammen med Maria. Han var nå 42 år gammel, uten karriere, hverken som yrkesmilitær, diplomat eller internasjonal hjelpearbeider. Han fulgte Fredrik Pruttes råd, og engasjerte seg i politikken. Mai 1930 dør Fridtjof Nansen. På nasjonaldagen er det storstilt begravelse i hovedstaden. Kort tid etter publiserer Quisling artikkelen «Politiske tanker ved Fridtjof Nansens død» i Tidens Tegn. Her presenterer han seg for første gang som en sterk antikommunist og nasjonalist som forherliger den nordiske rases overlegenhet. Med denne artikkelen og følgende foredrag etablerer Vidkun Quisling seg som en ledende politisk intellektuell blant nasjonalsinnede borgerlige som frykter arbeiderbevegelsen. På en måte kan man si at det ble import av et tankegods som var noe fremmed i det norske samfunnslegeme, men ikke mer fremmed altså enn at det hadde en viss appell også langt inn blant annet i den borgerlige presse. Den norske borgerlige presse på 30-tallet var jo ikke akkurat immun mot nazistisk inspirert tankegang. Bevegelsen Nordisk Folkereisning blir dannet med Vidkun Quisling og Fredrik Prytz som to av grunnleggerne. Jeg tok særlig sikte på at de nordiske folk i videste forstand, britter, tyskere og skandinaver, skulle slutte seg sammen i ærlig forståelse av samarbeidet for å møte den verdensfare som truer som alle. Og jeg gikk jo på i hvert fall to sånne foredrag som han holdt. Man er i grunn forbauset over at denne mannen vil inn i offentlig liv og søke offentlig oppmerksomhet. For han så virkelig ut til å vantrives ved å stå på en talerstol. Jeg tror ikke han egentlig var så glad i å opptre. Han var altså litt keitete, hvis vi skal si det på den måten. Men så kom da Quisling med sin bok «Russland og vi». Og den gjorde jo et svært inntrykk på meg, liksom på svært mange. Han avdekket jo, etter min mening, det kommunistiske system i Sovjet. Det var vel medvirkende, den boken, til at han ble forsvarsminister i Bondepartiregjeringen. Peder Kolstad danner i 1931 regjering utgått fra Bondepartiet. Drengen fra Quislings gård på Gjerpen, Sommen Bergland, har samtidig jobbet seg opp til stortingsrepresentant for Arbeiderpartiet. Da bestefar så at navnet på forsvarsministeren i regjeringen til Kolstad var Vidkun Quisling,
så ble han ganske forskrekket. Han oppfattet han som både nok så militaristisk og helt klart som en som hørte hjemme langt ute på høyrefløy og var fiendtlig innstilt mot arbeiderbevegelsen. Andre på den borgerlige siden så ham kanskje som en kommende redningsmann for Norge, slik som han selv gjorde. Det var flere grunner hvorfor Quisling ble utnemt statsråd. Siden hjemkomsten hadde han godt hjulpet av Fredrik Frøts, etablert gode forbindelser med ledende folk, sånn som innenfor Fædrelandslaget og Frisinnede Venstre. Han var nå godt kjent som agitator mot Arbeiderpartiet, støttet av ledende borgerlige aviser som Tidens Tegn og Nasjonen. Sammen med Fredrik Prytz hadde han deltatt i stortingsvalget 1930 på vegne av Bondepartiet mot Arbeiderpartiet. Hans hjelpearbeid med Nansen og hans glimlende karakter var heller ikke glemt. På Stortinget forekommer det sommeren 1931 et uventet møte. Det var da forsvarsminister Vidkun Quisling og drengen fra Gjerpen Prestegård, stortingsmannen Sommund Bergland, som plutselig sto rett over for hverandre igjen. Men for Vidkun må det jo ha vært en merkelig opplevelse å se igjen drengen som stortingsmann. For det, plutselig var han jo da nesten på nivå med han, og det gjorde han antagelig enda mer forlegen. Men han stakk handen ned i lomma og tok opp et gammelt visittkort som han hadde der, og ga til bestefar, og så for han videre. Han var vel litt usikker på hva Vidkun egentlig prøvde å si han, om det var en slags liten forsoningstanke som lå der. Under debatten om regjeringen Kolstads tiltredelseserklæring kommer Arbeiderpartiet med sterke anklager mot Quisling. Forbindelser i den sovjetiske ambassaden i Oslo har fortalt om en påstått valutasvindel, ledet av Prytz i forbindelse med avviklingen av firmaet Onega Woods i 1927, med Quisling som medskyldig. Ivar Lykke, som var utenriksminister da dette angivelig skulle ha skjedd, forsikrer imidlertid at dette er helt ukjent for departementet, noe som legger saken død i Stortinget. Men de sovjetiske beskyldningene blir likevel i årene fremover utnyttet til fulle av Quislings politiske motstandere. Under hele perioden som forsvarsminister ble Quisling kraftig angrepet av Arbeiderpartiet, som anklaget ham for å være en politisk opportunist. Det ble hevdet at etter å ha vært meget sovjetvennlig i 20-årene, var han nå blitt en sterk antisosialist. Høydepunktet i agitasjonen mot Quisling oppstod som resultat av Menstadslaget i 1931. Militære styrker blir sendt til Menstad, der streikende arbeidere har angrepet politiet ved Norsk Hydros anlegg. I min tid lykkes det meg da å stoppe i fødselen det forsøk på bolsjevikrevolusjon som den gang ble satt i gang over hele landet etter telegrafisk anvisning fra Moskva. Avgjørelsen om å sende soldater til Menstad ble tatt av regjeringen, men det var Quisling som høstet både æren og anklagene for denne sensasjonelle hendelsen. I februar 1932 inntreffer et angivelig overfall på Quisling i Forsvarsdepartementet, det såkalte Pepper-overfallet. Jeg gikk inn på mitt kontor. En mann springer mot meg med kniv, som han søker å støte i brystet på meg. Jeg holder ham i jakken, han ryster meg i brystet og kaster pepper i ansiktet mitt. Og på en eller annen måte får jeg et slag i hodet. Jeg ble bevisstløs og segnet om. Etter undersøkelser av professorene Harbitz og Bull, konkluderer de med at Quislings skader er fremkalt ved slag, fall eller støt. Arbeiderpartiet karakteriserer imidlertid det hele som rent oppspinn, noe Quisling ikke tar med lett hjerte. Snart finner han en anledning til å slå tilbake. I trontalen i 1932
så holdt han jo et stormende oppgjør i Stortinget med Arbeiderpartiet og Kommunistpartiet. Når jeg nå har tatt ordet, er det for å anklage. Jeg står ikke her som privatperson, men som landets forsvarsminister. I den nødstillstand som vårt land nå er i, av mangfoldige medborgere og vårt hele samfunn kjemper en hard kamp, blir det klarere for hver dag at noe må gjøres for at ikke det hele skal ende med sammenbrudd. Quisling beskylder også Arbeiderpartiet for å motta pengestøtte fra Moskva. Og resultatet av dette ble at Stortinget nedsatte en spesialkomité, som det hette, for å granske Quislings bevis for sine påstander. Spesialkomiteens flertall, alle unntatt Arbeiderpartiet, mente at Quisling hadde dekning for det alt vesentlige av det han hadde kommet med. Saken kommer opp i Stortinget, men blir ikke forfulgt. Vidkun Quisling kommer nå opp i en bitter konflikt med statsminister Jens Hundseid, som har tatt over etter Kolstads død i februar 1932. Hundseid støtter ikke sin ministers angrep på Arbeiderpartiet. Quisling føler seg forrådt. Statsminister Hundseid tok avstand fra meg, og regjeringen holdt et møte uten at jeg var til stede, hvor jeg ble avsatt som forsvarsminister. Da Bondepartiet merket at stemningen utover landet var en helt annen, kom de og ba meg bli sittende. Dette måtte jo gi meg den største forakt for det parlamentariske liv. Quisling kjemper utrettelig mot det han ser som Moskva-styrt virksomhet. Etter at kaptein Olav Kullmann høsten 1932 holder et pasifistisk innlegg på en antikrigskongress i Amsterdam, blir han avsatt. Quisling vil ikke la han slippe med det, og krever at Kullmann stilles for retten på grunn av sin forræderske virksomhet. Hundseid er uenig, og den bittre konflikten varer helt til regjeringens avgang våren 1933. Jeg sier det åpent her at jeg har mange ganger spurt meg selv, har du gjort din plikt da du ikke slo alt dette i stykker da du var forsvarsminister? Har du gjort din plikt mot det norske folk da du ikke slo dette svineri i stykker? I hemmelighet har Quisling et halvt år arbeidet systematisk med detaljerte planer om statskupp. For, som det heter i planene, å forebygge en forestående revolusjonær reisning. Planene når imidlertid aldri utover papirstadiet. Av klokskapshensyn gjorde jeg det ikke, og også av andre hensyn. I sin ministertid utmerker ikke Vidkun Quisling seg spesielt på det faglige området. Han utnytter imidlertid godt det knappe budsjettet forsvaret har til rådighet. Hans største bidrag blir nyvinningen Leidangen, en frivillig militær organisasjon som blir realisert i 1933. På det meste har den ca. 1000 mann. Organisasjonen blir imidlertid avskaffet av Arbeiderpartiet i 1936, som ser på Leidangen som fascistisk inspirert. I mars 1933 måtte jeg altså tre tilbake fra min ministerstilling. Mitt første forsøk på nasjonal nyreising var slått ned. Jeg måtte derfor bryte over tvers med partipolitikerne og danne et nasjonal samling for i det minste å kunne klart og uavkortet hevde en sunn og sterk linje i nasjonens livsspørsmål. For å oppleve stemningen rundt stiftelsen av NS, så kan man bare gjenkalle erindringen stiftelsen av Anders Langes parti. En outsider som uten organisasjon greier å tromme sammen titusener av misfornøyde borgere. Så når du spør om hvorfor NS ble startet, så var det vel som en slags reaksjon på den frykt som mange følte for revolusjonære tendenser.
Advokat Johan B. Hjort blir tidlig en viktig støttespiller i det nystartede partiet. Han sluttet seg meget raskt til Quisling og var vel på mange måter imponert over Quisling. Det var vel mange som var på bakgrunnen av hans historie inntil da. Og vi hadde Henrik ikke funnet, det er jeg sikker på. De var aldri dus, og hadde et nok så distansert forhold til hverandre, vil jeg tro. Og det henger jo sammen med Quislings personlighet, som jo ikke akkurat var en karismatisk personlighet. Han ble jo kalt for NS's fører. Man innførte førerbetegnelsen, i stedet for formann eller leder, så var det liksom førerbetegnelsen. Og i det lå jo en slags dyrkelse av han som... Et overmenneske er naturligvis et alt for sterkt uttrykk, men en som sto over resten av partiet. Jeg husker jo ikke når jeg traff ham første gang. Men det var sannsynligvis i den studentforeningen vi hadde, NS studentgruppe, hvor han gjerne holdt en tale en gang i semesteret. Han virket jo som en veldig trygg mann. Han var mye taus, men virket jo sikker, og han hadde jo noen sterke blå øyne som så ut som de borret seg inn i deg, at du ble gransket. Det var et møte av ungdomsfylkingen, altså unge menn og gutter som jeg selv var, og noen, en del voksne. Det var jo fullt lokale, og han talte til oss. Og det gjorde veldig inntrykk, fordi at han kom i et... Ja, som en av oss i et kjellerokale da, som var svært enkelt og primitivt. Han gjorde inntrykk ved det han sa. At han ønsket at vi i Norge måtte få samfunnsforhold som gjorde at man tok hensyn til alle, fikk et solidarisk samfunn, at vi fikk et skikkelig forsvar og ble oss bevisst dette. Han utmerket seg jo sett fra... hans tilhengeres side, med at han dissekerte samtiden, trakk linjer fremover på grunnlag av historiske erfaringer, og på grunnlag av at han hadde et samlet syn på hele verden og verdensutviklingen. Jeg traff han bare én gang på vårt landsted, og... han ga ikke så veldig mye inntrykk i det hele tatt, bortsett fra at håndtrykket var klamt. Men jeg hørte jo om ham, at han var veldig klossete. Han, på en 17. mai-lunch i det norske selskap, holdt han hovedtalen og snakket om furbitt, værbitt. Men denne klosseteten kunne faktisk være et pluss. Min mor sa til å begynne med, vel å merke, at jeg har tillit til en mann for han er så klosset. Det var fordi vi var lei av politikernes sleipe tunger. I 1933 så nasjonalsamlingsmedlemmer frem til stortingsvalget med store forventninger. Quisling regnet med at hans parti ville bli kjernen til en nasjonal regjering hvor NS ville inneha en sentral stilling. Men virkeligheten ble noe helt annet. De borgerlige partier mislikte dannelsen av NS. De så på partiet som et splittelsesparti som tok bort stemme. Dessuten hadde Nasjonalsamling ingen dagsavis, det manglet midler, og det var dårlig organisert. Resultatet ble at partiet kranglet nesten like mye med de borgerlige partiet som det motarbeidet Arbeiderpartiet, valgets suverene vinner. Våre politiske motstandere, jeg har hatt mange og hårde ord å si om dette var standpunkt. Deres agitasjon tar med stor ro. I grunnen så tror jeg nok at man innenfor NS-bevegelsen den gang syntes at valgresultatet i 33 var ganske oppmuntrende. De fikk riktig nok ikke inn noen på Stortinget, men det var jo et helt nystartet parti. De hadde jo ikke hatt anledning til å drive noen særlig valgkamp. Borgerlig innstilte folk var meget engstelige for at kommunistene og Arbeiderpartiet sammen skulle overta for å få flertall. Og særlig fra Høyres side ble det satt i gang agitasjon at man måtte ikke splitte de borgerlige partier.
Da kunne man miste det flertall man håpet på. Det virket nok inn på det valget i ganske stor grad. Under kommunevalget i 1934 oppnår Nasjonal Samling en begrenset framgang og et noe bedre resultat enn under stortingsvalget et år tidligere. Partiet er knapt et år gammelt og stiller lister bare i et begrenset antall kommuner. Her oppnår det 2,21% i bygdekretsene og 4,72% i bykretsene. NS har fortsatt liten eller ingen innflytelse. Quisling skaffer seg også allianser i utlandet, men uten å klarere dette med partiet først. I 1935 deltar han på flere fascistiske møter i Montreux. Den såkalte Montreux-bevegelsen er et italiensk fascistprosjekt i konkurranse med tysk nazisme. Han hadde jo tidligere alltid snakket om at Nasjonal Samling skulle holde seg helt til de norske tingene, ikke blande seg bort i dette med de andre nasjonale bevegelsene i de forskjellige land. Og det ble en veldig stor reaksjon blant en del NS-folk, særlig religiøse. Så det var flere strømninger på den tiden som fikk sin utløsning, kanskje nettopp fordi valget gikk dårlig. I samme periode begynner Vidkun Quisling sine første utfall mot jødene i partiavisen Fritt Folk. Partiet trengte større oppslutning, og Quisling uten tvil var påvirket av Hitlers suksess. Dessuten ville partiet få en klarere politisk profil ved å innta en antijødisk holdning, siden ingen andre partier var antisemitisk. Quisling innførte antisemitisme i Nasjonal Samling i løpet av 1935-36. Det ble en vesentlig del av hans ideologi fram til hans død. De politiske motsetningene tilspisser seg frem mot valget i 1936. En av hovedgrunnene var Quislings påstand at hans parti var ikke et borgerlig parti, men et nasjonalsinnet arbeiderparti på tvers av klasseskiller. Denne taktikken nådde ikke frem. Det var et valgmøte som NS holdt på Gjøvik. NS hadde jo anskaffet det som den gang var moderne, og ingen andre hadde, en høytalerbil, hvor taleren sto på taket av bilen og var der en utmerket skytterskive for kasteskyts. Og jeg husker godt at min far kom ganske forslått og blodig hjem. De måtte jo nærmest flykte fra torvet og inn forskanse seg i en eller annen bakgård, hvor politiet reddet dem ut. Etter det møtet så kom Quisling til Gjøvik. Det var på Kristi Himmelfartsdag. Og da kom jeg til å stå ved siden av Quisling. Det var vel første gang jeg snakket med ham. Og fikk et inntrykk av en stø kar med et smil som gjerne snakket med ungdom. Igjen gikk Nasjonal Samlings medlemmer til stortingsvalg med store forventninger. Partiet var vel etablert. Det hadde en fast organisasjon og brukbart med midler. Det utga en dagsavis, Fritt Folk, og flere lokalaviser. Det var nå blitt et fascistisk parti. Om det var det ingen tvil. Men resultatet nådde ikke opp til forventningene. NS oppnådde å få færre stemmer i 1936 enn tre år tidligere, og fikk ikke et eneste stortingsmandat. Ja, det ble jo en formidabel skuffelse. De sto fullstendig på stedet marsj, og det førte jo til at partiet raknet. Og det skjedde vel omkring årsskiftet 36-37. I lengre tid har Johan B. Hjort vært kritisk til ledelsen i Nasjonal Samling. Alle forsøk på å inngå en dialog med Quisling om dette har imidlertid strandet. Etter mye intern kiving innad i NS, hvor en rekke medlemmer blir ekskludert, får Hjort til slutt nok. Min far meldte seg ut med et formelt brev til Quisling i begynnelsen av februar 37. Det må være selvsagt at ingen livskraftig og nasjonal samling av det hele folk kan vokse opp av et miljø som det NS har skapt innenfor bevegelsens egne enemerker i de siste månedene.
Heller ikke en ledelse som ikke tør ta en drøftelse av partiets mest brennende anliggender, men holder seg med eksklusjoner, mistenkeliggjørelser og lignende diktatoriske metoder. Flere NS-ledere føler etter det dårlige valget i 1936 at Quisling ikke er den rette mann til å lede partiet. Mange melder seg ut eller blir ekskludert, og bare en Quisling-tro kjerne blir igjen. Bakgrunnen for dette har jo vært noe omstritt, men jeg er ikke noe synlig tvil om at det var at noen ville ha et parti som var svært likt det tyske nasjonalsosialistiske parti, altså nazipartiet. Og det var Quisling og mange med ham helt imot. Disse folkene som nå står utenfor bevegelsen arbeider for så vidt deres politiske ideer angår for en ytterliggående nazisme som vi ikke vil ha i vår bevegelse og som vi ikke ønsker virkelig gjort i vårt land, hverken hva mål eller metoder angår. Vi vil ikke ha noen åndsfattig kopi av utlandet. Vår bevegelse bygger på norsk grunn. Men det er klart at efter at partiet ble så splittet, så resulterte det jo at medlemsstokken gikk nedover. Det var i grunnen et miniparti som var igjen. Det var ikke stor aktiviteten i det hele tatt. Utover 30-tallet har de første tegn på en begynnende ny verdenskrise kommet. Fra 1933 er Hitler Tysklands diktator, og i juli 1936 gjør nasjonalistene i Spania, med general Franco i spissen, opprør mot den lovlige valgte regjeringen. For første gang opplever verden terrorbombing av sivile. Vi var jo livende redde for at kommunistene skulle gå gjennom og vinne i Spania, fordi da ville man få kommunisme på den ene siden og kommunister på den andre siden. Så flere fra Nasjonalsamlingen meldte seg om og slåss på Frankos side der nede. Første april 1939 lar Franco seg hylle som Spanias diktator. Så jo selvfølgelig positivt på det som skjedde i Tyskland. Som noen senere gjøres hardt opp, de tenkte man vel i grunn ikke som eget over, og var i grunn ikke klar over. Jeg mener disse forbryderske tingene med jødeforhold, og at man faktisk ryddet opp i egne rekke ved å ta livet av en del av sin egen, og så videre. I perioden 1937-1939 går Quisling inn for å skaffe partiet innflytelsesrike kontakter i Tyskland. Men det var ikke før Albert Hagelin begynte å arbeide for hans sak at Quisling oppnådde sitt gjennombrudd. Hagelin, som var født i Bergen, hadde slått seg opp som forretningsmann i Dresden. Han hadde en spesiell evne til å etablere gode forbindelser. En av disse var med nazipartiets utenrikspolitiske kontor, ledet av Alfred Rosenberg. Fra 1939 ble Rosenberg og hans organisasjon
Quislings ivrigste tyske støttespilleren. Første september 1939 føler Tyskland seg mektig nok til å angripe Polen. England og Frankrike har forpliktet seg til å hjelpe polakkene, og to dager etter er den andre verdenskrig et faktum. Now may God bless you all, and may he defend the right, for it is evil thing that we should be fighting against, and against them I am certain that the right will prevail. Altså utover høsten i 1939, og enda mer våren 1940, så skrev jo Quisling stadig artikler i partiavisen Fritt Folk, hvor han advarte mot utviklingen. Han mente at Norge kom i farezonen i høy grad med vår beliggenhet, og at risikoen for at vi kunne bli trukket inn i storkrigen var overhengende. Og hvor han vel så sin sjanse i at skjer det, kommer Norge med i krigen, så vil jeg være på den tyske siden. Fordi han regnet det som den sannsynligvis seirende siden. Vidkun Quisling, reserveoffiser og fører for et norsk miniparti, appellerer imidlertid til stormaktene om å slutte fred. Han gikk hardt ut i England og henvendte seg til Chamberlain, men oppnådde vel i grunn ingenting der. Senere gjorde han den samme henvendelse til Hitler i Tyskland. Ikke bare på grunn av Rosenberg, men enda viktigere sterk støtte fra den tyske marine, oppnådde Quisling sin etterlengtede audiens hos Hitler i to møter i desember 1939. Hitler, som ikke kjente noe til Norge, var imponert over den tidligere forsvarsminister, som hevdet at Norges såkalte marxistregjering konspirerte for å la Storbritannia overta militær kontroll av landet. Quisling avsluttet med å spørre: «Herr Reichskansler, har jeg forstått dem riktig, at de vil hjelpe oss?» Hitler svarte: «Ja, det vil jeg.» Og han sa selv etterpå at han hadde fremlagt den samme planen for ham som han hadde fremlagt for Chamberlain. Kort etter siste møte med Quisling starter Hitler planleggingen av Studie Nord, et eventuelt angrep på Norge. At jeg, ved min tilstedeværelse, har gitt ham en impuls til det, kan jeg ikke dømme noe som helst om. Da må det være, om man vil, forsynets hånd som har spilt inn. Norge har valgt å holde seg nøytrale i stormaktskrigen, noe som ikke blir respektert av hverken Tyskland eller England. Vi hadde jo flere nøytralitetskrenkelser. Vi hadde Altmark-affæren nede i Jøssingfjorden, hvor en britisk båt gikk inn og tvang en tysk transportbåt med fanger ombord til å gå inn i fjæresteinene. .300 engelske fanger befris, men 7 tyskere blir drept i sammenstøtet 16. februar 1940. Hitler utnytter episoden til fulle i sin propaganda, og planleggingen av operasjon Weserübung, som er det nye navnet på angrepsplanen på Danmark og Norge, går sin gang. Natten mellom 2. og 3. april setter den tyske angrepsstyrken ut med kurs mot Norge. Vidkun Quisling, prestesønnen fra Fyresdal, som etter fremragende karakterer fra krigsskolen, blir en av Fridtjof Nansens betrodde medarbeidere under nødhjelpsarbeidet i Russland.
Godt støttet av forretningsmannen Fredrik Prytz går veien inn i norsk politikk, hvor han blir forsvarsminister i Bondepartiregjeringen fra 1931 til 1933. Det som mange tror vil bli en lysende karriere, ender med dannelsen av Nasjonal Samling, som skal være en brodd mot det norske Arbeiderparti og kommunistisk innflytelse. NS henter inspirasjon fra Nazi-Tyskland, men forblir et ubetydelig parti med minimal oppslutning fra velgerne. I desember 1939 får Quisling audiens hos Reichskansler Adolf Hitler i Berlin. Her oppfordrer han Hitler til å vende blikket mot Norge, som han hevder står i fare for å bli okkupert av Storbritannia. Quisling avsluttet med å spørre: «Herr Reichskansler, har jeg forstått dem rett at de vil hjelpe oss?» Hitler svarte: «Ja, det vil jeg.» La oss ikke handle således at våre barn og barnebarn skal forbanne vårt lille. Kort etter siste møte med Quisling starter Hitler planleggingen av Studie Nord, et eventuelt angrep på Norge. At jeg ved min tilstedeværelse har gitt ham en impuls til det, kan jeg ikke dømme noe som helst om. Da må det være, om man vil, forsynets hånd som har spilt inn. Natten mellom 2. og 3. april setter den tyske angrepsstyrken ut med kurs for Norge. 9. april er invasjonen et faktum. Quisling, han hadde på en måte misslykkedes i sitt liv. Og at en lovende mann som alt hadde gått skeis for, at han så griper en sjanse til å bli noe, det kan man forstå. Vidkun Quisling, den norske regjerings nye sjef, gir nå en erklæring til det norske folk. Og så plutselig så går han inn på historiens scene for alvor. Regjeringen Nygaardsvold er trådt tilbake. Den nasjonale regjering har overtatt regjeringsmakten. Ved Vidkun Quisling som regjeringssjef og utenriksminister og med følgende andre medlemmer. Professor Birger Meyer. Ved hjelp av Hans-Wilhelm Scheidt, som har ansvaret for Nordenavdelingen i det tyske nazipartiets utenrikspolitiske kontor, greier Quisling i forvirringen 9. april å komme seg inn i NRK. Her leser han proklamasjonen om sitt kupp klokken 7:30 om kvelden. At slik som situasjonen har utviklet seg, er enhver fortsatt motstand ikke bare nyttesløs, men direkte ensbetydende med kriminell ødeleggelse av liv og eiendom. Her er det bare ett av to. Enten så går du med den mannen, eller du kjemper mot ham. Det var en nasjonalfølelse hos han, men det var også en lengsel etter makt. Så det forræderiet som jo lå i hans regjeringsdannelse og proklamasjonen i kringkastingen, den tror jeg gjorde et veldig sterkt inntrykk. Jeg forstod jo overhovedet ingenting. Jeg hadde jo truffet Quisling og flere av de 2 dager før, uten at det var snakk om noen regjeringsdannelse. I Oslo og Main, og på de fleste andre steder i Sør-Norge, truet kaos og ødeleggelse. Under disse omstendigheter var det Nasjonal Samling plikt og rett å overta regjeringsmakten, for å representere Norges interesse like overfor Tyskland, og for å redde Norge fra å bli et hærtatt land. Ingen enkelt person kan begynne å oppnevne seg som statsminister eller lignende ting. For han satte seg selv over alle andre og utropte seg selv til en autoritet som skulle ha rett til å bestemme fedrelandets fremtid. Han hadde overhovedet ikke noe slikt mandat.
Sjelden har noen politiker påtatt seg en større oppgave med mindre å fare med i når det gjelder folkets gunst enn akkurat Quisling gjorde. For det første var jo partiet ikke tallrik nok, ikke forberedt, ikke hadde ikke evne til å overta en slik oppgave. Vidkun Quislings aksjon den 9. april skjer med støtte og oppmuntring fra Rosenbergs kontor og den tyske marine, men ikke fra ansvarlige ledere i det tyske utenriksdepartement eller hærens ledelse. Quislings proklamasjon skaper forvirring blant tyskerne. Kurt Breuer, Hitlers sendemann i Oslo, forsøker å nå fram til en ordning med den norske regjering og kongen, men på grunn av Hitlers raseri over at regjeringen Nygaardsvold har mobilisert et kamp, blir Breuer beordret til å oppnå kongens anerkjennelse av Quisling, noe som er umulig. Massiv motstand fra alle hold mot hans såkalte nasjonale regjering, også voksende militær motstand, fikk Hitler til å forandre syn på Quisling. Breuer utnyttet situasjonen til å overbevise Berlin at Quisling måtte fjernes. Uten å ha oppnådd formell tysk anerkjennelse, ble han tvunget til å gå av. Med herdig undergravningsarbeidet fra det gamle systemspisser og fra visse nasjonale fribyttere, lykkes det å fremstille den nasjonale regjering som en hindring for fred og forsoning. Hvis bare vi kom vekk, ville kongen vende tilbake, fiendtledene bli innstillet og landet falle til ro. Sammen. Samme dag, 15. april, overtar administrasjonsrådet, oppnevnt av Høyesterett, sivil administrasjon over tysk okkupert område. Den flyktede regjeringsmobiliseringsordre og holdning fremkaller imidlertid faren for fortsatt blodsutgytelse med alle de skjebnesvangre følgene som dette medfører. Jeg overdrar derfor min funksjon til dette administrasjonsrådet. Tyskerne vil imidlertid gi Vidkun Quisling en ærefull avsked, og Høyesteretts justitiarius Paul Berg får i oppgave å takke Quisling. Nekter han, vil forhandlingene som har sikret Quislings avsked være i fare. I denne for land og folk skjebnesvangre tid har herr Quisling stilt seg til disposisjon i hensikt til å bidra sitt til å unngå blodsutgytelse i de okkuperte distrikter, og til at ro og orden skulle opprettholdes. Ved å tre tilbake har han på nytt vist sin ansvarsfølelse og sitt fedrelandssinn. I sin dagbok begrunner Paul Berg sitt valg. Jeg personlig trodde at Quisling var i subjektiv god tro, at han virkelig trodde å ha ivaretatt sitt lands interesse ved det han hadde gjort, og at jeg derfor kunne gi en erklæring som denne, min personlige mening. Men det det utvilsomt medførte var at vi fikk Josef Terboven på nakken. Som en følge av at regjeringen Nygaardsvold ikke vil anerkjenne det oppnevnte administrasjonsrådet, bestemmer Hitler seg for å innsette en av sine mest betrodde ledere, Josef Terboven, som øverste sivile myndighet i Norge, med titel Reichskommissar. Han kom 21. april. Han hadde møte med Quisling, og jeg tror det skar seg mellom de to nesten fra første øyeblikk. Etter deres første møte betegner Terboven Quisling som dum i potens, og ikke skikket til å lede en tyskvennlig norsk administrasjon. Forholdet mellom Quisling og Terboven, det var bygget opp på gjensidig mistillit, uten tvil. Som retrettstilling fikk Quisling ansvar for å demobilisere norske styrker som hadde overgitt seg, men han utnyttet aldri denne post. I stedet for motarbeidet han administrasjonsrådet med ønske å overta regjeringsmakt. Men Josef Terboven var overbevist
at Quisling var ikke den riktige til å lede en tyskvennlig administrasjon. Terboven forsøkte å få en ordning der med å kjøre Jonas Lie inn som leder for Nasjonalsamling. Den egenmektige Terboven sendte Quisling til Tyskland i et forsøk på å kvitte seg med han. Men Quisling fant støtte og tilflukt hos Rosenberg og hans menn, som klaget til Hitler om hvordan Quisling ble behandlet. Så ble det da ikke noe av dette, skal vi kalle det, kuppet som Terboven forsøkte der. Der Führer hadde fortsatt et positivt syn overfor Quisling på grunn av hans advarsel om en engelsk invasjon av Norge. Hitler besluttet derfor at ikke bare skulle Quisling få anledning til å komme tilbake til Norge, men at Terboven måtte ta hensyn til Nasjonalsamling og Quisling da landets framtidige administrasjon ble avgjort. Samtidig foregår forhandlingene om et riksråd, bestående av personer fra ulike partier som skal overta for administrasjonsrådet i Norge. Da kong Håkon den 7., selve symbolet på motstandskampen, svarer nei på henstillingen om å abdisere, går et flertall i de forskjellige partigruppene på Stortinget inn for å suspendere ham for krigens varighet. Voteringen blir imidlertid aldri et bindende vedtak. Takket være sin sterke posisjon i august 1904, saboterte Quisling i samråd med Hagelin Terpovens forsøk på å etablere et riksråd godkjent av Stortingets presidentskap. I stedet blir det utnevnt såkalte kommissariske eller konstituerte statsråder, der 9 av 13 er NS-medlemmer. Sjef for Indredepartementet, statsråd Hagelin. Sjef for Politidepartementet, statsråd Lie. Til tross for at Quisling ikke selv er med blant de 13 i det kommissariske statsråd, har han Hitlers forsikring om at han en gang i fremtiden kan regne med å danne egen regjering. I sin historiske tale onsdag 25. september sa den tyske rikskommissær Terboven at ett må hele det norske folk nå endelig bli klar over. For en fremtidig nasjonal norsk løsning av den nuværende situasjonen, det vil si for en løsning som er skikket til i vidtgående utstrekning å vinne frihet og selvstendighet tilbake for det norske folk, gis det nå bare én vei, og denne vei fører over Nasjonal Samling. Det må nå være en klar plikt for alle nordmenn å slutte opp om Nasjonal Samling for å vinne igjen Norges frihet og selvstendighet. Da kom jo de tyske da med sine såkalte rådgivere, beratere, som ble satt inn i hver organisasjon. De skulle angivelig da hjelpe oss på beste måte, og det gjorde de også for så vidt. Men samtidig var det vel en baktanke fra tysk side der om å lære oss å kjenne og samtidig kanskje innvirke på sin måte. Terbovens politikk, den var efter Quislings mening gjennomskyret av den tanken å utføre handlinger nettopp for å diskriminere Quisling overfor norske folk. Jeg tror faktisk at uviljen vendte seg mer mot Quisling og Nasjonal Samling enn egentlig mot de tyske okkupantene. De var jo tross alt soldater, det var Wehrmacht, som hadde en jobb å gjøre her. Men Quisling, det var forræderen som gikk okkupasjonsmakten til hånde. Vi i Nasjonal Samling, vi er ikke forrædere. Vi ser tvert imot det norske folks interesser. Vi forfølger livslinjen, den som fører til liv og framgang for det norske folket. Den dumme tingen, det var jo det at samtidig som man skulle få denne staten til å gå videre, så begynte man jo med å gjøre endringer i staten.
Vi fikk jo et eget kontor som kunne kreve avsettelse av embeds- og tjenestemenn i departementer og i den ytre administrasjonen. Og der ble det jo alt for mye angiveri. At den og den var jøssing, og det kunne ikke være der. Jeg hadde inntrykk av at det norske byråkratiet, det gikk videre. Trutt og trofast og hederlig, selv under alle omvendelser. Den tyske krigsmaskinen maler videre utover i 1941. Natt til 22. juni innledes angrepet på Sovjetunionen, og i løpet av kort tid blir store deler av det mektige russiske riket besatt. Vi bringer så noen bilder fra førerens besøk i Tyskland, ankomsten til Berlin. Quisling håper nå at de tyske framgangene vil bety en snarlig avklaring på hans rolle. Hans mål og sine samtaler med Hitler, så var jo det å få til en fredsslutning mellom Norge og Tyskland, og få en selvstendig norsk regjering, og derved fjerne Reichskommissariatet og så ta Bofen ut av landet. Først under sitt opphold i Berlin i oktober 1941 ble Quisling lovet at han kunne danne regjering i den nærmeste framtid. Nå så han optimistisk fram til å lede et selvstendig norsk styre i fred med Tyskland og alliert med det tredje riket. Heil og sel, Gerdmann! Heil og sel, Gerdmann! Vidkun Quisling tenker seg Hirden som ryggrad i sitt kommende styre. I november 1941 avholdes en stor mønstring i Oslo for Quislings politiske soldater. Quisling griper den første fane og overrekken ute på plassen, må man unektelig si at det finnes en del som demonstrerer vi ikke løfter hånden. For hver faneoverlevering vil det vise seg at det er færre av slike, og en gang vil det være et samlet folk som står og hilser Nasjonal Samlings faner. Det er kanskje mange som vil synes at dette er et tomt skuespill. Hadde det vært et tomt skuespill, så hadde de ikke funnet meg her. Og vi hadde heller ikke funnet tusener av nordmenn fra alle vårt vidskratte landskanter. Første februar 1942 tror Quisling at hans drøm skal gå i oppfyllelse. Han skal innsettes som ministerpresident med egen regjering. Vi er i Håkon den femtes riddersal på Akershus, hvor en historisk statshandling skal finne sted. I dag vil jeg igjen få se en høvding her, en av de store i dette folks historie. En av dem som vil bli minnet i kommende århundre, ganske som den stunden vi nå skal oppleve blir husket i norsk historie så langt den rekker. Det så man i grunn på som en nok så komisk forestilling. Jeg synes det var nok så latterlig å blåse det opp til at nå skulle liksom Norge få en spesiell stilling i et stor tysk europeisk forbund. Vi hadde regnet med at da skulle det nærmest bli bare et lite skritt igjen til full frihet og selvstendighet for Norge. I stedet for så hopper da Terboven over alt man hadde ventet av med hans tale. Og han legger bredsiden til mot biskop Bergerav, som han da nærmest skjeller ut.
meine deutschen Volksgenossinnen und Volksgenossen, norwegische Männer und Frauen. Jeder Norweger weiß, dass der Bischof von Oslo, Herr Berggrav, neben seiner kirchlichen Betätigung unter dem alten System eine außerordentlich beachtliche politische Rolle gespielt hat. Jeg har sjelden sett Quisling så stram i masken, så tydelig sint, som da Terboven var ferdig med sin tale. Reichskommissar Terboven stiger nu ned fra talerstolen. Han trykker ministerpresident Quislings hånd. De står lenge og ser hverandre i øynene. Quisling lar ikke misnøyen skinne gjennom i sin egen tale. Reichskommissar, meine Herren Vertreter der Wehrmacht, gode gäste, mine kampfeller, norske og tyske menn og kvinner. Det viktigste grunnlag for et nytt, et fritt og stort nasjonalbevisst Norge er vunnet og har i dag fått sin dåp og offisielle vigsel. Derfor er denne dag, søndag den 1. februar 1942, en stor dag i Norges historie. Større enn 17. mai 1814, større enn 7. juni 1905. Bare en siste etappe skiller oss nu fra vår fulle nasjonale frihet og selvstendighet. Og efter da, denne såkalte statsakten da, så var det trommet sånn en masse hyddfolk her i Oslo. Og Quisling og ministerne, og undertegnede, jeg setter faktisk på TV, stod på denne balkongen. Du må ikke tro at jeg følte meg som en stor mann, ikke? Nei, jeg gjorde et jobb, uten å tenke noe stort mer enn det. At her må du skjøte deg og gjøre det du er forventet å gjøre. Umiddelbart etter han ble utnevnt som ministerpresident, satt Quisling i gang en offensiv for å oppnå kontroll over samfunnet. Det første mål var ungdommen ved å nazifisere skolesystemet. Den 5. februar 1942 innledet Norges nye nasjonalregjering sitt virke på en symbolsk måte ved å vedta loven om ungdomstjenesten. Med dette lovverket, som sikrer norske jenter og gutter mellom 10 og 18 år en nasjonal oppdragelse, har ungdommen fått en god start i livet. Det er ideen det kommer an på. Og vi i Nasjonal Samling, vi vil tenne alterlysene i det norske folk. Men det utløste en voldsom strid med lærerne, med foreldrene og ikke minst med kirken. Den massive motstanden gjør Quisling rasende. Med stort politioppbud og sammen med ministerene Li og Skanke tropper ministerpresidenten selv opp på Jar skole 22. mai 1942, der lærerne fra Stabæk skole holder til. Lærerne blir forhørt om hvorfor de motsetter seg medlemskap i det NS-styrte lærersambandet og motarbeider barnas tvungne medlemskap i NS ungdomsfylking. Deretter blir de arrestert. Aksjonen gav utslag av Quislings skuffelse over å ha tapt lærerkampen. Han anklaget lærerne for å ha ødelagt alt for ham. Lærerne hadde ikke latt seg kue, til tross for at over 1000 ble arrestert, og 500 ble sendt under umenneskelig forhold til Nord-Norge ombord i det lille kystruteskipet Skjærstad. Samtidig tapte Quisling kampen om tvungen medlemskap i ungdomsfylkingen, på grunn av massiv motstand, ikke bare fra barnas foreldre, men fra hele samfunnet. Over 200 000 protestbrev fra norske foreldre blir sendt til kirkedepartementet. Også prester og biskopper støtter opp om motstanden, og de fleste fratrer sine embeter våren 1942.
På et møte i Berlin i august samme år blir Norge diskutert. Hitler, som ønsker ro i Norge, er rasende på Quisling, som har laget opprørsstemning i landet. Var det noen som virkelig skjerpet motstandskampen, så var det akkurat nasjonalsamling og det de sa for. For eksempel alle NS-kontorene i landet, alle de samarbeidet med tyske sikkerhetspolitikk. De hadde plikt til å gi fra seg informasjoner om alt som et motstandsbevegelse. Som resultat av statssaken på Akershus hadde Quisling endelig nådd fram til målet om en ren NS-regjering. Men den var fullstendig underlagt Reichskommissariatets kontroll. Og ettersom han led politiske nederlag, minket hans muligheter til å oppnå noe gjennom sin posisjon som såkalt regjeringssjef. Det ble nødvendig med nært samarbeid med tyskerne, i stedet for forsøk på å opptre selvstendig. Ministerpresident Quisling reiste til Tyskland onsdag den 11. februar 1942 på offisielt statsbesøk sammen med Reichskommissar Per Boven. Quisling har lenge tumlet med planer om en Europapakt ledet av Tyskland. Han ser for seg felles forsvar, utenrikspolitikk og økonomi, men at medlemslandene har et indre selvstyre. Et Europa som ikke spiller sitt beste blod og sin velstand på innbyrdes strider mellom de enkelte nasjonene, som ikke er en befestet leir der hvert land vokser på sin nabo. Med andre ord, et Europa som utgjør en politisk enhet, et eneste stort rike. Planene vinner imidlertid ikke gehør blant de tyske lederne. Jeg var med på Veilalands reiser, som jo også organiserte og la opp timetabeller og sånt for. Blant annet så var vi jo på tur i Nord-Norge 3 uker. Quislings reise i Nord-Norge. Reisen har til fulle overbevist om hvilke enorme muligheter denne vår nordlige landsdel byr på. Det er jo uhyre rikdommer, både på land og sjø, som nå skal utnyttes. Det var hundrevis av timer som er tilbrakt sammen med ham når vi var på våre reiser. Vi kunne snakke stort sett fortrolig sammen. Han hadde uhyre gode kunnskaper om hele landet. Også til Tyskland følger den unge adjutanten med. I 1943 møter de Hitler utenfor München. Og Hitler satt da 5 plasser overfor meg, husker jeg. Samtalen ved bordet mens Hitler var der, det får de ganske lødig, hva man ikke skulle tro. Men så fort Hitler høynet røsten, da ble det stille rundt bordet. Da var det bare Hitler som fulgte. Med sin nye titel finner Vidkun Quisling en passende residens på Bygdø i en storslått villa som han kaller Gimle. Her flytter han inn sammen med Maria. Han likte jo, når han var fri, kan vi si, å gå i parken der sammen med Maria og spasere. Og det gjorde de ganske trutt og jevnt. Også større tilstelninger med høytstående tyske og norske gjester blir holdt på Gimle. Blant annet feirer ministerpresidenten med pomp og prakt sin 55-årsdag der, 18. juli 1942. Til tross for fullt nederlag i lærekampen og kirkekampen, er Vidkun Quisling fast bestemt på å danne et riksting. Dette er tenkt å være et råd med medlemmer fra næringslivet. Han håper at rikstinget vil vise at han er i ferd med å bygge opp en stat som kan slutte fred med Tyskland og opptre som en selvstendig alliert. Men forsøket på å overta næringslivets organisasjoner skapte så mange protester at Hitler personlig nedla veto
like før Rikstinget skulle møte i september 1942. Dette var Quislings verste nederlag. Han fikk streng beskjed at heretter var han fullstendig underlagt Terboven. Quisling kunne ikke ta kontakt med noen andre i Tyskland. Og når det gjaldt Norges fremtidige stilling, måtte det utebli til etter krigen. Som regjeringssekretær deltar Finn Trana på de fleste av Quisling-regjeringens møter på slottet. Det har jo vært snakket om Quisling som diktator. Det visste han i hvert fall ikke i de møtene, for han ledet for det første møtene på en utmerket, rolig og sindig og skikkelig måte. Og ofte ble vi imponert over hans kunnskaper på felt som jeg ikke trodde han var inne i. Han kunne diskutere med fagministre på deres felt. Og av og til kunne det være noe humoristiske ting også. Quisling var jo ikke fri for humor. Han var en alvorlig mann, og et meget alvorlig ansikt. Men når han fant noe morsomt, så smilte jo hele ansiktet opp. Nasjonal Samlings antisemittisme er som et ekko av den tyske. Jødene i Norge blir, som i andre nazikontrollerte områder, systematisk særbehandlet og trakassert. Og da jødespørsmålet ikke kan løses ved ganske enkelt å utrydde jødene eller å sterilisere dem, så må for det annet deres parasitttilværelse hindres ved at de som jordens andre folk får sitt eget land. Høsten 1942 er deres tid rent ut. De skal arresteres og deporteres til Tyskland. Jødiske menn over 16 år ble arrestert i slutten av oktober 1942. Og så ble kvinner og barn arrestert 4 uker senere i slutten av november. Hovedansvaret lå hos tyskerne, men Quisling støttet arrestasjonen av jødene. Hans administrasjon deltok i denne aksjonen. Jeg har ikke hatt noen direkte befatning med disse sakene. Jeg kjente ikke til hverken arrestasjonene eller bortskikningen av jødene. Og jeg er absolutt imot. Det er vanskelig å tro at han, med sine mange kilder, ikke var informert på et tidspunkt da selv mannskapet ombord deportasjonsskipet visste hva utfallet ville bli. De ble arrestert av både NS-medlemmer og politi, lensmenn, betjenter utenom. Enkelte NS-medlemmer tar imidlertid avstand fra aksjonen. Det skadet oss jo i alle tilfeller, for vi fikk jo selvfølgelig skylda for det. Og der kunne vi ikke gå imot. Når man da overhodet ikke gjør teit å protestere, eller i det hele tatt distansere seg, så er man jo i realiteten medskyldig. Og han var jo også aktiv nok i sin språkbruk til å bære betegnelsen antisemitt. Men det er dette jødiske, materialistiske, messiasrike, eller rettere satanrike, som nå er i full anmarsj, og som truer Europas folk og Norge med død og ødeleggelse. De som var norske statsborgere, de ble da utlevert gjennom Quislings mandat og myndighet. Finansdepartementet oppnevner et såkalt likvidasjonsstyre med tanke på formuen til den enkelte deporterte jøde. Ifølge instruksene for bobestyrerne skal verdigjenstander av gull og sølv, smykker og ur overleveres til de tyske myndigheter. Dette skjer også i stor utstrekning. De beslaglagte boene, private så vel som bedrifter, blir ofte taksert meget lavt til fordel for kjøpere som melder seg. I alt blir 1200 registrerte bo opprettholdt til frigjøringen. Det ble ikke lagt hånd på noe av de pengene til fordel, hverken for partiet eller staten.
Og det var jo en forferdelig sak for oss, dette med arrestasjonen av jødene, men vi ante jo ikke hvordan det gikk med dem. Som ung jøde i Trondheim kommer Julius Paltiel i søkelyset. Til tross for advarsler fra en norsk politimann, blir han arrestert og sendes til Falstad leir, nord for Trondheim. Det var kanskje en av de opplevelsene som gjorde veldig vondt. Da fikk du vite at det å være jøde, da var du forhatt. Da var menneskene så lite verdt at du egentlig skulle være glad hvis du døde på et tidlig tidspunkt, i stedet for å bli slitt i sønder i månedsvis, som mange ble. Ole Jakob Malm, som selv er en sentral motstandsmann, får anbrakt et jødisk ektepar hos sin far. De blir imidlertid arrestert under fluktforsøket til Sverige. Og så ble da min far arrestert. Så han ble meget røstbehandlet. Og da han fikk vite at jeg var arrestert, det var altså ikke riktig. Men for da at jeg skulle kunne legge all skyld på ham, så hengte han seg i fengselet. I alt 767 jøder blir deportert fra Norge til Tyskland i løpet av årsskiftet 1942-43. Over 1000 blir reddet over til Sverige. Når han fikk greie på at jødene ble deportert til Tyskland, da burde han uansett, efter min mening, ha satt ned foten og sagt, dette vil jeg ikke lenger. Når vi endelig kom frem til Auschwitz, så går det ikke an å forklare. Det finnes ikke ord for den galskapen som var på Birkenau jernbanestasjonen. Det sirkuset, det brølene, den bjeffingen av hunder. En av de offiserene som sto foran der hvor jeg sto, han tok en baby, og sa ned, og så skjønn unge, og så kysset han ungen, og så kastet han ungen ned på gulvet, og så skjøt han ungen. Bare 28 av de norske jødene overlever og kan fortelle om sin skjebne. Uvegelig blir vi deklassert som nasjon hvis vi ikke selv er med, og med våpen i hånd våger noe, når Europas og Norges skjebne avgjøres under stålhjelmen. Quisling ville jo gjerne ha opprettet vår ære igjen etter 1940. Jeg oppfordrer derfor alle unge nordmenn som føler ansvar for fremtiden, til å tre inn som frivillige i regimentet Nordland, for skulder ved skulder med de tyske kamerater, og gå åpent og aktivt inn for nyordningen i Europa og for det germanske forbund. Allerede fra begynnelsen av 1941, mens Hitler ennå er alliert med Stalin, har Quisling oppfordret norsk ungdom til å slåss på Tysklands side. Ja, det han var redd for var jo selvfølgelig en opprulling fra øst, at vi ble en naturlig stor kommunistisk stat i hele Europa. Det ble dannet en hel rekke militære enheter. Hansegrenadierregimentet Norge blir den militære broen mellom fortiden og det gjenreiste Norge som vi alle går inn for. Den mest regjerige var den norske legionen. Quisling planla at den skulle danne kjernen i hans fremtidige norske hær. Men i stedet for ble den integrert i det tyske Waffen-SS. En større avdeling av den norske legionen paraderte på Slottsplassen for ministerpresident Quisling før avreisen til fronten. Jeg fikk den første troppen i det første kompaniet. Var vel meget stolt over det.
Etter utdanning i Tyskland blir legionen sendt opp til fronten ved Leningrad, etter først å ha blitt lovet å kjempe i Finland. Vi murret jo litt der, men vi kunne jo faktisk, når det var veldig godt vær, se over til Finland, så vi hadde jo en følelse at vi var jo i nærheten. Quisling tar seg tid til å se hvordan de norske frontkjemperne har det i Russland. Etter at vi hadde vår stilling nummer to i Uritsk, så avla han også et besøk utover fronten. Han kom og hilste på oss og sa noen ord til oss. Og der hadde vi opplevd oss i legionen det største angrepet vi hadde da. I alt tjenestegjør noe over 5000 mann som frontkjempere. De fleste kommer fra NS-familier. Over 700 dør. Etter hvert føler Quisling stor frustrasjon over tyskernes politikk i Norge. På et møte 12. april 1943 er blant annet den tyske regjeringsråd Hagemann til stede, og han refererer Quislings utbrudd. Den tyske politikk er i seg selv uærlig, og derfor kan den heller ikke være ærlig overfor sine partnere. Men Quisling klager ikke sin nød direkte til Hitler, og han trekker aldri konsekvensen av sin misnøye ved å true med å gå av i protest. I 1943 organiserer Quisling i samarbeid med Terboven arbeidsinnsatsen, som gir anledning til å tvangsutskrive folk til arbeid for tysk krigsproduksjon. Når hjemmefronten blir klar over at personer som er innkalt må arbeide på tyske anlegg, og man i tillegg frykter at de kan bli sendt ut av landet, sender den ut en parole om at arbeidsinnsatsen skal boykottes. I denne forbindelse nekter politimann Gunnar Eilifsen å arrestere to jenter som ikke er villige til å delta. Terboven ble rasende og forlangte at Eilifsen skulle henrettes. Quisling bøyde seg, og det NS-styrte justisdepartementet vedtok en lov med tilbakevirkende kraft som innbefattet dødsdommen. Quisling signerte, og Eilifsen ble skutt innen 48 timer etter arrestasjonen. Og i det etterfølgende regjeringsmøtet, så tar Irgens, sjøfartsministeren, denne saken opp og beklaget at ministerne ikke var innkalt slik at de hadde kunnet gi sin mening til kjenne. Så redegjorde Quisling for saken. Han var meget beveget og hadde litt vanskelig for å snakke. Han fortalte at han hadde fått da denne henvendelsen fra Terboven, som hadde krevet dødsstraff. Hvis ikke ville det ble arrestert og deportert og også skutt et større antall politifolk. Da jeg sto i den forferdelige situasjonen at det å underskrive en benådning var det samme som å underskrive dødsdommen for en rekke andre, jeg vil si at jeg har vært i en av de forferdeligste situasjoner i denne sak som jeg har vært i hele mitt liv. Quislings ministre Lie og Risnes har imidlertid engasjert seg aktivt for å få idømt dødsstraff for Eilifsen. Loven som ble brukt mot Eilifsen fikk konsekvenser også for andre politifolk. Terboven og NS-ledelsen stolte ikke på politiet. Omkring 470 ble arrestert august 1943, og flere ble sendt til konsentrasjonsleir i Tyskland. En lignende operasjon ble utført mot norske offiserer. Cirka 1100 offiserer blir sendt til krigsfangenskap i Tyskland og Polen. For å styrke Norges stilling overfor tyskerne, foreslår Quisling høsten 1943 at 50 000 nordmenn skal kjempe på Østfronten.
I januar 1944 reiser han til Tyskland og får på ny audiens hos der Führer. Men Terpoven, som også var til stede, hevdet med hell at et forsøk på å mobilisere norsk ungdom ville skape så mye motstand at mobiliseringen ikke ville nå fram. Quisling modererte dermed sin plan. I mai 1944 forsøkte han i stedet å innkalle 75 000 mann til arbeidstjeneste. Arbeidstjenesten, forkortet AT og opprettet av administrasjonsrådet i 1940, er opprinnelig et upolitisk samfunnsnyttig tiltak. Men i løpet av okkupasjonen, under Carl Frølich Hansens ledelse, blir AT mer og mer et redskap for nasjonalsamling. Ungdom, jenter og gutter, våren kommer, Norge kaller. Norges unge organisasjon, arbeidstjenesten, venter dere. Det er ingen tvang, det skal ikke være noen byrde. Det er en ærestjeneste som vi kaller dere til. Under skiftende navn som arbeidsinnsatsen og arbeidsmobiliseringen kobles tiltakene opp mot mobiliseringsplaner av ungdom til Østfronten. Noe som får hjemmefronten til å mobilisere på bred front. Det ble virkelig sett på som en stor risiko for innkalling til arbeidstjeneste, katalogisering av navn og adresser, og så hadde man da muligheter for å innkalle dem til militærtjeneste på tysk side. Det var det store skremselet. Men hvis dette med at man skulle stille norske ungdommer som soldater mot deres vilje, så vil jeg si at det var ganske merkelig at jeg som fylkesfører aldri hørte noe om det. Hjemmefronten tar imidlertid planene alvorlig. Jeg har en ny og meget viktig parole å gi, og jeg ber om at alle lyttere sprer den. Hjemmefronten har besluttet å gå til kamp mot arbeidstjenesten. NS-regjeringen har gitt ordre om at ungdommen skal møte opp for registrering på arbeidskontor rundt om i landet. Hjemmefrontledelsen bestemmer seg for å aksjonere umiddelbart. I Oslo går oppdraget til Gunnar Sønsteby. Vi må sprenge arbeidskontoret snarest mulig, slik at det blir kjent over hele byen at det er sprengt. Sammen med Greger Skram og en skoleveske full av sprengstoff kommer Gunnar Sønsteby seg inn i arbeidskontoret. Og så gikk jeg frem da til disken og skrek så høyt jeg kunne. Kom dere ut om 2 minutter, går huset i lufta. Alle kom ut før sprengningen skjedde. Det sprengte da kontoret, vindusrammer og skrivebord havner jo ned på gata. Som et siste forsøk på å få ungdommen til å møte opp, utsteder NS-regjeringen en lov om personlig frammøte for å få utdelt rasjoneringskort. Som mottrekk kaprer hjemmefronten en lastebil med 75 000 rasjoneringskort og lammer dermed forsyningssituasjonen. NS-regjeringen må gi etter. Man oppnådde i grunnen å få stoppet hele situasjonen med å innkalle de til kamuflert arbeidstjeneste, i realiteten krigstjeneste. Takket være hjemmefrontens effektive motstand led Quisling et totalt nederlag. Paroler og sabotasje gikk nå hånd i hånd. Arbeidsinnsatsen og arbeidstjenesten ble begge nesten fullstendig ødelagt. For Quisling var dette begynnelsen til slutten. Med sviktende tysk krigslykke prøver NS-medlemmene å holde motet oppe. Vi var jo innstilt på at vi representerte det gode, og de andre med russiske kommunistiske ting, ja, representerte jo det dårlige. Og jeg kunne ikke fatte at det gode kunne tape. På sitt kontor da, så hadde Quisling et stort kart
over fronten. Og hver dag så er han på det kartet og flyttet sine grønne og røde pil efter hvert som han fikk beskjed at krigsutviklingen hadde skjedd. Og han hadde sine teorier om hvordan tyskerne kunne vinne krigen. Et år etter tyskernes totale nederlag ved Stalingrad forfatter Quisling et memorandum ment for den tyske fører. For å tilkjempe seg seieren i øst må man føre krigen i Russland samtidig med politiske og militære våpen. Man må rette støtet mot de svake politiske punkter i bolsjevistveldet, gi krigen form av en befrielseskrig mot det bolsjevistiske åk. For øvrig er det min mening om det vil lykkes eller ikke, at dette er den store engangssjanse. Og hvis krigen mot Russland mislykkes, vil den mislykkes overalt. 6. juni 1944 går allierte styrker i land i Normandie i Frankrike. Dette markerer begynnelsen på slutten for Hitler-Tyskland. Vi hadde jo da den tyske propagandaen som jo prøvde å bagatellisere dette selvfølgelig. Og tiden etterpå så snakket de om frontforkortelser og mye tull. Vi var jo så redde for en russisk seier at vi rasjonaliserte nesten bort, kan du si. Tysklands nederlag er også Norges nederlag. Ja, så vidt menneskelige øyne kan se Norges undergang. 18. oktober 1944 rykker russiske styrker inn på norsk jord og besetter snart Øst-Finnmark. Ministrene Li og Lippestad har 11. oktober blitt sendt opp av Quisling for å lede en frivillig evakuering av befolkningen. Da dette ikke fører frem, gjennomfører tyskerne tvangsevakuering av ca. 50 000 mennesker fra Finnmark og Nord-Troms sørover. Under tilbaketrekningen brenner og ødelegger de absolutt alt. Ministerpresident Quisling var nylig på et besøk hos der Führer. Tysklands og Norges felles interesse... 28. januar 1945 møtes Adolf Hitler og Vidkun Quisling for siste gang. Igjen vil Quisling ha en fredsavtale mellom Norge og Tyskland. På ny blir han avvist. Utover våren 1945 blir det mer og mer klart at det tyske nederlaget er nært forestående. Quisling forsøker å mobilisere hirden til å kjempe på tysk side ved en eventuell alliert invasjon. Han sysler også med planer om å tilby de tyske styrkene i Norge norsk statsborgerskap for at de skal kunne fortsette kampen mot bolsjevismen fra Norge. Når det tyske sammenbruddet etter hvert synes uunngåelig, bestemmer Quisling seg imidlertid i et møte med ministrene 29. april for å gjøre alt for å hindre det han kaller kaos, borgerkrig og krigshandlinger på norsk jord. Quislings innstilling og slutten var jo at det viktigste han kunne gjøre var å forhindre at det ble kamp og vanskeligheter nordmenn imellom. I det nasjonale regjering således fortsetter å utøve regjeringsmakten og er rede til å samarbeide på bred basis og i videste omfang med alle andre positive krefter i dette land. Quisling vil blant annet danne en koalisjonsregjering mellom motstandsbevegelsen og NS, men de luftige planene når aldri hjemmefronten. Han har en tid også arbeidet med en søknad til prestestilling i Fyresdal. Ved siden av å være høyt intellektuelt begavet, så lå han jo betenkelig nær stupet på enkelte andre områder, hvor han etter min mening forholdt seg veldig virkelighetsfjern. 30. april 1945 begår Hitler selvmord i Berlin. 5 dager senere taler Quisling for siste gang
til det norske folk. For få dager siden gikk utskapet utover verden at Adolf Hitler hadde funnet heltedøden på sin kommandoplass i Berlin. I enkelte ting har vi kanskje feilet, og i mange ting har vi under krigens trykk ikke nådd hva vi tilstrebte. Men ingen kan med rette benekte vår ærlige vilje, og heller ikke at vi også virkelig har gjort en stor innsats for land og folk. Han var jo lettet da vi over radio fikk høre at det var engelske tropper underveis med fly til Oslo. Og da sier han ham, det var godt å høre, jeg var redd for at det var russen som skulle komme ut først. Så skjedde jo dette med at man fikk en fredsavtale oppe på Lillehammer, hvor det norske forholdet med Quisling ikke ble trukket inn. Quisling ble nok meget såret over at man gikk utenom det forholdet. Å ta kontakt med Quisling med tanke på forhandlinger er imidlertid helt uaktuelt både for hjemmefronten og de allierte. Vi var ikke så veldig glad. Hele min verden, mine venners verden, var mer eller mindre falt sammen. Selv om vi var jo blitt et fritt land igjen. De forskjellige ministerne kom til Gimle, og de foregikk møtevirksomhet i første etasje der. I løpet av 7. mai har Bjørn Foss fra Milorgs sanitetsorganisasjon Sanorg samtaler med Vidkun Quisling. Utgangen av denne samtalen mellom Foss, som da skulle ha forhandlet på vegne av hjemmefronten, og Quisling og hans ministre, det var at Quisling skulle interneres. Men så kom det da en del samtaler fra Møllgaten 19. Politimester Sven Arntzen krever at Quisling umiddelbart skal melde seg på politistasjonen i Møllegata 19. Da det gikk mot det at Quisling antagelig måtte reise inn, så husker jeg Maria ropte at vi kunne nu ha blitt nok. Nå må vi kjempe. Maria var mer som kvinne innstilt på det som virkelig kom til å skje. Quisling tror jeg selv på det tidspunktet var innstilt på at det skulle bli en grei overlevering av det han hadde styrt til det som nå kom. Ikke alle har samme innstilling. På Skaugum sprenger Terboven seg selv i lufta natt til 9. mai. På Skallum gård blir minister Li og politisjef Rokstad funnet døde 11. mai. Sammen med de fleste av sine ministerer meldte Quisling seg her på Møllergaten 19 onsdag den 9. mai klokken 6.45. Han hadde nok ventet på å bli internert, men under protest ble han arrestert og behandlet som en vanlig fange. Hans medbrakte matvarer og drikkevarer ble konfiskert, hans personalia ble notert, og han ble kroppsvisitert. Og deretter ble han plassert i en vanlig celle. Hans aktive periode i norsk politikk var slutt. Vidkun Quisling ble lørdagen 26. mai fremstillet i Oslo forhørsrett efter politiets begjæring om avsigelse av fengslingskjennelse. Den historiske scene fant sted i byrettssal nummer 6 i det gamle tinghus og dannet innledningen til det store rettsoppgjør med landsforræderne. Byrettsdommer Gulbrandsen ledet forhandlingene og leste opp den foreløpige siktelse. Quisling erklærte seg ikke straffskyldig og protesterte mot fengslingskjennelsen som ble avsagt av dommeren for et tidsrom av 3 måneder til 25. august klokken 12 middag. Politimester Simon Østmo får i oppdrag å lede etterforskningen av Vidkun Quisling. Som sekretær under forhørene har han med seg Marie Borge.
Det er en nervøs Quisling som tar imot dem. Og da fikk han beskjed om at vi er ikke ute etter å plage livet av deg. Vi vil bare ha frem virkeligheten og sannheten. Og etter det så var han helt rolig under alle avhør. Han var jo slik at han unngikk veldig mye av de vanskeligste spørsmålene da, om tortur og deportering og sånt. Her i Frimurlosjen begynte straffesak mot Vidkun Abraham Lauritz Jonsen Quisling mandag 20. august klokken 10. Siste akt i Quisling-saken. Lagmann Erik Solem ledet retten. Statsadvokat Arneo Schjøtt var aktor, mens Henrik Berg, utnevnt av retten, var en meget dyktig forsvarer. Hele 55 vittner ble avhørt, 48 for aktoratet. Og da reagerte jeg litt over selve måten prosessen ble ført på, at den ikke hadde den verdighet som den burde ha mellom en dommer som skal da behandle en tiltalt, og en tiltalt som man jo vet vil få en streng straff. Og jeg syntes nok selv den første dagen jeg hørte på at han kanskje hadde en viss tendens til å være skarp eller ironisk overfor Quisling. Senere ble det bedre. Jeg hadde kanskje hatt visse forestillinger om at han skulle ta den attityden at jeg gjorde det fordi jeg mente det var riktig, og det tar jeg ansvaret for. Men i stedet så fikk man se en mann som forsøkte å vri seg unna overalt hvor han hadde følelsen av at dette var noe som var farlig for ham. Han forsøkte å redusere det han hadde gjort. Han ville ikke erklære seg skyldig i noen forbrytelse. Alt han hadde gjort, det mente han, det var i landets interesse. Og det var aldri noe tegn til noe anger hos Quisling. Men levde på en måte i sin egen forestillingsverden, sin store fantasi. Han skulle ha reddet Norge, og hadde det gått som han hadde ønsket, så hadde han stått der i dag som seierherren og Norges redningsmann. I løpet av rettssaken blir Vidkun Quislings hjerne undersøkt. Og undersøkelsen den gang, det var at man måtte injisere et jodholdig kontrastmiddel i en armvene. Den går til hjertet, og arteriene pumper det gjennom hjernen i løpet av få sekunder, mens det da tas røntgenbildet. Det var en meget grov prosedyre, som i virkeligheten bare kunne utelukke en større hjernesvulst, og det fant de ikke. Men det er klart at noen føler seg nok så uvel efter en undersøkelse av den naturen. Men den er ikke alvorlig skadelig for hjernen. Etter undersøkelsen føler Vidkun Quisling seg såpass redusert at han må hvile 4 dager før han igjen kan møte i retten. 9. april, og handlingen der, den var selvfølgelig vanskelig. Dette er straffbart som krigsforræderi etter militære straffelovskrigsartikler, paragraf 80, nummer 1, 2 og 3. Retten er nemlig ikke i tvil om at alle disse tiltak fra tiltalte side er gjort med den hensikt å gagne fienden ved å lette okkupasjonen. Om tiltalte, ut fra sitt syn på forholdene, er ment også å gagne Norge, virker det ikke frikjennende.
aldri fulgt mer som konsekvenser av dette kolossale krigsforræderiet. Ja, han ble jo også gjort medansvarlig for at jødene var sendt til Tyskland. Retten antar at tiltalte ikke har vært seg fullt bevisst at jødene ved den aksjonen han satt i gang ville utsettes for å miste livet. Da en den gang ikke hadde det kjennskap til tyskernes behandling av jødene i gasskammer og lignende som en senere har fått. Men likevel var kjennskapet til jødene, tyskernes jødeforfølgelse, alt på det tidspunkt så utbredt at retten finner at tiltaltes forhold må bli å straffe efter straffelovens paragraf 239 som er vakt som drap. En av tiltalepunktene mot ham, det var drap på Eilifsen. Ikke fordi han selv hadde trukket avtrekket, men fordi han unnlot å redde ham, var med på at det ble dødsdom. Tiltaltes forbrytelse består her først og fremst i at han ved å utferdige den midlertidige lov av 14. august 1943 ga en formell adgang til å dømme Eilifsen til døden. Ved prosessens avslutning så fikk han da ordet som den tiltalte gjerne får, og da holdt han et timelangt foredrag. Har min virksomhet vært landsvik, slik som det fremstilles, da vil jeg til Gud ønske for Norges skyld at riktig mange av Norges sønner måtte bli slike landsvikere som jeg er, bare at de ikke blir kastet i fengsel. Og han snakket med stor inderlighet og overbevisning, og jeg kunne konstatere etterpå at dette hadde gjort inntrykk. 10. september avsluttet saken i lagmannsretten. Det avsies dom med domslutning. Jeg tror det var psykologisk umulig å tenke seg i 45-46 at Quisling bare skulle få en alminnelig fengselsstraff og så slippe ut til allmenn spott. Tiltalte Vidkun Abraham Lauritz Quisling dømmes til døden for forbrytelser mot den militære straffelovs paragraf 80, nummer 1, 2 og 3. Efter opplesning av premissene, som tok over en time, henvender lagmannen seg til slutt til Quisling med spørsmål om han har forstått dommen. Han gjør videre Quisling oppmerksom på at han har anledning til å appellere til Høyesterett. Jeg ønsker saken prøvet til Høyesterett. En nærmere begrunnelse skal jeg sende senere. Også for andre NS-medlemmer og personer som aktivt har bistått fienden, starter nå rettsoppgjøret. Altså, vi så ikke på sånn rettsoppgjør. Vi var jo dømt før vi kom. Politi og hjemmestyrker settes inn i en omfattende razzia land over for å bringe de tusen av landsvikere bak lås og lukke. Og de fleste av dem... At vi skulle bli straffet eller besatt inn, det synes jeg var ok, men at de ble dømt som landsvikere, det kan jeg ikke godta. Over 46 000 nordmenn blir dømt for landsvik. Av dem blir 25 henrettet. 9. oktober 1945 kommer Quislings sak opp for Høyesterett, hvor han mot sedvane får holde en avsluttende forklaring. Man kan dømme meg om man det vil, men man tar dermed en blodskyld over det norske folk. Jeg har ikke gjort noe som fortjener hverken død eller fengsel. Jeg frykter ikke døden for meg selv. Jeg beklager den for mine nærmeste, og jeg frykter den for det norske folk. Quisling hevder i sin anke at mange av domsgrunnene i lagmannsretten er mangelfulle. Når det gjelder uaktsomt drap på jødene, sier Høyesterett at domsgrunnene er noe snæve, men at det skyldes mangelfull formulering fra lagmannsretten. Hverken der eller i de andre ankepunktene gir Høyesterett ham medhold.
Lørdag 13. oktober 1945 avsa Høyesterett sin kjennelse. Alle ankepunktene ble enstemmig avvist. Dødsdommen ble opprettholdt. Han var helt taus. Han sa ingenting. Men så kom han med hånda og tok oss i han og begge to, og så takket for god behandling. Når vi kom ut, da, så sto fru Quisling ute på gangen og gråt. Jeg bøyer meg for Guds vilje, for en dypere mening må det være i dette, hvor jeg er glad for at vi har funnet hverandre fullt ut og tilgitt alt. 24. oktober får Kjell Juel fra militærkompaniet ordre om å hente Vidkun Quisling fra cellen i Møllergata 19. Da kjørte de bilen ned til Akershus festning og opp på den gamle volden, og så førte han til rett i stedet. Det han sa da vi tok han ut av bilen, er at jeg er uskyldig. Jeg frykter ikke døden for meg selv. Han var helt rolig, det var ingen protester. Jeg beklager den for mine nærmeste. Riksmann hadde fullstendig avfunnet seg med det som skulle skje. Og jeg frykter den for det norske folk. Han ble jo satt inn i denne boksen med tre vegger og bundet opp og fikk en svær hvit tøylapp på brystet. Jeg så på Quisling som en slags frontsoldat, og at han falt og ble skutt. Det kan jeg godta. Men jeg kan aldri godta de premissene som lå til grunn for at han ble skutt. Ja, hvis jeg kunne ha skutt den flere ganger, så hadde jeg ønsket det. Ingen profet blir vel mottatt på sitt hjemsted. Men den 9. april 1940 viste at jeg hadde rett med mine forgjeves advarsler gjennom 10 år. Utviklingen vil vise at jeg handlet rett også i de 5 årene som nå er forløpt. Han har etter hvert innbilt seg selv at han skulle redde landet på sin måte ved å få det innordnet under Stortyskland, og at hans parti ved denne nyordning skulle innta en ledende stilling med ham som toppfigur. Ut fra denne idé har han innlatt seg på disse grove forræderiforbrytelser overfor fedrelandet, uten å ville forstå at Tyskland ikke hadde en annen interesse av ham enn å utnytte ham til fremme av sine egne formål. Men tyskerne overfalt ikke bare Norge. Tyskerne overfalt et halsnes andre nasjoner. Dessverre står vi og er alene om, i alle fall, kardinalsvikeren. Han som det hele verden sviker. En Quisling. En Quisling. Slik huskes han jo. Lam ble skutt. Å bli kalt for en opprør, det kan jeg godta. Men aldri en sviker. Det er det siste man skulle beskylde ham for.